I dag skal vi se på hvordan vi multipliserer enkle parentesuttrykk, som vi ser et eksempel på her borte. Det eksempelet her betyr rett og slett at vi skal multiplisere 2 med summen av a og 3. Siden vi ikke vet hva a er for noe, så kan vi ikke regne ut summen av a pluss 3 på noen som helst måte, så vi må finne en annen metode å løse det på. Vi kan se hvordan vi ville gått frem dersom a hadde vært et tall, la oss si at a er lik 5 i det eksempelet her. Da ville det eksempelet vært 2 ganger 5 pluss 3. 5 pluss 3 er jo det samme som 8, altså ville det vært 2 ganger 8, og det blir jo da 16. Siden vi ikke vet, som sagt, hva a egentlig er, så kan vi ikke bruke den metoden her for å løse den oppgaven. Vi må finne en annen måte. En metode vi kunne brukt for å regne sammen 2 ganger 5 pluss 3, er at vi kunne først regne sammen 2 ganger 5, og så 2 ganger 3, og se hva det blir til sammen. 2 ganger 5 er 10, og 2 ganger 3 er 6. Siden dette er positive tall, så ville det vært pluss 10 og pluss 6, og det blir da 16. Vi ser at vi får samme resultat her som her nede. Og den metoden her kan vi benytte oss av når vi skal løse den typen oppgaven her med bokstaver inn i parentesen. Det vi gjør er rett og slett at vi multipliserer tallet utenfor med hvert ledd inne i parentesen. Slik at vi multipliserer 2 med a og deretter 2 med 3. Slik at vi får 2 ganger a, 2a og 2 ganger 3. Som da er 6. 2 ganger 3 er da 2 ganger pluss 3, altså vil det være pluss 6 mellom dem. Vi skal se på et eksempel til. Vi har nå 6 ganger x minus 2 i parentes. Vi benytter oss av samme metode som i forrige eksempel, at vi multipliserer tallet utenfor parentesen med hvert ledd inne i parentesen. Altså skal vi multiplisere 6 med x, som blir 6x. Og 6 med minus 2. 6 ganger minus 2 er minus 12. Det er altså svaret. 6x minus 12. Vi skal se på et siste eksempel. Her har vi et negativt tall utenfor parentesen, men det endrer ingenting. Vi skal fortsatt multiplisere tallet utenfor, som er minus 5, med hvert ledd inni parentesen. Minus 5 skal ganges med y, og minus 5 skal ganges med pluss 2. Minus 5 ganger y er minus 5y. Minus 5 ganger pluss 2 er da minus 10. Det er svaret. Minus 5 y minus 10. Du kan nå pause videoen og prøve deg på de tre oppgavene her på egen hånd. Her skal vi multiplisere 3 med hvert ledd inni parentesen, som er x og pluss 3. 3 ganger x er 3x. 3 ganger pluss 3 er pluss 9. Minus 2 skal multipliseres med hvert ledd inni parentesen, som da er x og pluss 3. Minus 2 ganger x er minus 2x. Minus 2 ganger pluss 3 er minus 6. Her skal a multipliseres med hvert ledd inni parentesen, som er a og pluss 3. A multiplisert med a er a i a-en. A multiplisert med pluss 3 er da pluss 3a. Til slutt skal vi se hva man må gjøre dersom parentesuttrykket er en del av et større uttrykk med flere ledd, sånn som her. Reglene for regnerekkefølge sier at vi må løse opp parenteser før vi trekker sammen. Vi kan tenke oss på følgende måte. La oss si at vi har 5x her. Inni her skal vi ha løsningen på parentesen, og så har vi pluss 2 til slutt. La oss da løse parentesen som er her, inni klammene. Dette er ikke parenteser i seg selv, det er bare klammer. Her skal vi løse minus 2. Multiplisert med x, og minus 2 multiplisert med pluss 3. Minus 2 multiplisert med x er minus 2x, og minus
2 multiplisert med pluss 3 er minus 6. Nå har vi løst opp parentesen, så da kan vi bare ta bort klammene, siden den bare var der for å hjelpe oss litt. Og så kan vi trekke sammen uttrykket. 5x minus 2x, det er 3x. Minus 6 pluss 2 er minus 4. Og mer enn det kan vi ikke trekke sammen, og da er det svaret. Du kan nå pause videoen og prøve dette eksempelet på egen hånd. Vi ser av reglene for regnerekkefølge at vi må løse opp parenteser før vi trekker sammen. Parentesen i dette tilfellet her er jo mellom der, og den kan da løses i de klammene her, før vi trekker sammen. På utsiden står det 6y og minus y. Vi skal altså løse pluss 3 multiplisert med y, det er 3y. Pluss 3 multiplisert med minus 1, det er minus 3. Ta bort klammene. Altså har vi, her, det er to positive tall, altså vil det være pluss mellom dem. Her har vi 6y pluss 3y, det er 9y. Oi. 9y. Minus 3 minus 5 er minus 8. Mer enn det kan vi ikke trekke sammen, og da er det svaret.